en som akkurat holder på å søvne av. Og vi to skal snart sette i gang drømmene hennes. Det var en perfekt ettermiddag. Klassen hennes skal ha matteprøve i morgen. Og var øvd og øvd. Men så var det noe vi ikke klarte å finne ut av. Ja. Det er... ØK! Bekk! Du, nå ser det ut som at du faktisk har... Du faktisk har sønnet! Jeg har faktisk sønnet! Og vet dere ikke? Vi kan ta oss en spisepause. Yes! Ja! Endelig! Men... Du er inn? Hæ? Vi har jo glemt å presentere oss. Hæ? Her får vi hodet fullt av gjester, og så glemmer vi å presentere oss her. Hallo, kom igjen. Ja, unnskyld. Vi to er to. Jeg er en, og jeg er sulten, så... Hallo! Hei! Det er det jeg har hørt på. Nei, jeg vil ikke gjøre det. Jeg vil ikke gjøre det. Åh! Yes! Åh! Jeg er en. Og jeg er to. Tilsammen blir vi tre. Og hvordan skal vi få til det? Mine damer og herrer, mine damer og herrer, følg med! Jeg er en. Jeg er to. Tilsammen blir vi tre. Tre skoger, så kan de tallet tre bare sånn her. Vi har fire armer, og fire hender, og 50, 20 fingre. Vi har fire bein, og fire føtter, og 50, 20 tær. To hoder tenker bedre enn ett, og to sjeler kan ha en tanke. To rumpe kan få plass på et brett, og to rumpe kan få plass på ei planke. Hurra! Å, herregud! Det går fint. Nora, du er djup søvn. Dere skjønner at vi to, vi jobber inn i hodet på den lille jenta der. Ja. Våres jobb. Jeg holder ro og orden i sysakene der inne. Tankene hennes, kan man si. Vi må for all del unngå kaos i tenketanken. Sørg for at jeg ikke går trin rundt der inne, for da går maskinen verre. Nå slutter hodet å funke! Husker du den gangen hun fant en edderkopp i søppelkassa? Hun er helt i frys! Hun tenkte ikke på hvor liten den var. Nei, nei, den er jo koppen der. Den skal spise henne til middag. Der, han er jo på. Vi skal sende to. Ja, den var nære på, men det var ikke like nære på som den gangen. Hun skulle ikke ha gutten i klassen. Gutten i klassen? Han sjekker! Å ja! Hun skulle ringe og fortelle om leksen, imens hun lette etter nøklene, ikke sant? Men så, i det hun åpner opp døra. Så ser bikkja hennes ut, og han svarer i det hun roper. Hallo? Nugati! Nugati? Nei, hvem er det her? Hvem er det som kløtteringer meg? Sagan er ikke dummer, er det her? Hallo? Hallo? Fordi hun heter Nugati! Nugati? Den var brun, og den var søt, og den var en krise! Å, herregud, krise, du luks! Strekkandiosa! Den der, ikke sant? Den jobbet med meg i flere uker. Ja, da var det. Og yoga. Og lys. Og meditasjon. Hver kveld, for å se det sånn. Og til slutt så roet hun seg. Ja, hun gjorde det. Men i kveld så var det verre. Ja, i kveld så var det verre. På grunn av det som skjedde i mattetimen.
Hva en femdel av 100? 50? En femdel av 100 Jeg vet ikke! Hvorfor er det helt det vi har jobbet med for at frykten ikke skal ta over? Nemlig! Stopp! Tenk! Observer! Og legg en plan! Det var jo egentlig ikke så vanskelig en gang. Og hun kunne jo egentlig svare. Ja, men hun bare gikk i frys. Ja, og da slutter man å tenke, ikke sant? Kjøtt! No access, liksom. Men du, hun har jo faktisk sønner, så jeg synes at de fortjener spisepausen. Ja. Ja! Det har vi faktisk. De to. Ja, en. Oi, hva er det? Skjønner meg. Sjokoladekake? Ja. Her vil du ha litt. Ja. Ja. Du to, vil du ha en todel, eller en tolvdel? En tolvdel, så klart. En tolvdel. Jeg er kjempesulten. En tolvdel, ja, det var smaken. Vær så god. Men litt her, skal jeg få bare så lite? Ja. Skal du få alt det? Det er jo skikkelig urettferdig. Nei, for jeg spurte deg hva du ville ha. Her er en tolvdel, og du fikk en tolvdel. Så, ja, men det var alt for lite, hallo. Ok, vil du ha en trettendel da? Eller en fjortendel, 15, 16, 17-del? Forstår du noe på deg, sier noe 17, 21-del? Hysj! Hallo? Ikke lagt brøk i dag da! For all del! Du vet den der pausen din? Ja. Den er over. Hei! Jo, innsamlingsfasen hennes er over. Det er drømmesjekketid, kom igjen. Har dere sett en sånn før? Har dere? Nei. Okay. Det er faktisk en veldig kjent drømmesang i stetoskop. Med den der så kan vi sjekke hva jenta tenker på eller drømmer om mens hun søver. Ok, snart jeg får aktivert den, skal dere over her. Hva jeg egentlig tenker på. Er du klar? Ja. Er dere klar? Ja. Noen ganger så føler jeg meg bra. Men andre ganger så føler jeg meg spent fordi jeg er ikke noe god i matte. Jeg blir spent og redd. Ja, noen ganger så må vi gjøre mattestykker hele dagen, og vi må huske på så mye at det får hodepine og vondt i ribbeina. Det er nesten som om noen slår meg i magen. Hendene gjør vondt, og skuldrene blir tung, og hjertet slår så hardt i brøstet at jeg kan høre det inne i hodet. Men jeg får mest vondt i magen. Ja, vi må få det å slappe av! Kom igjen! Ja. Det er sangen der. Har dere hørt den før? Ta sang med oss, vi kan det. Yeah.
Ja. Bare roa seg ned. Søv. Ja, ja. Fint. Takk. Men nå må vi se hva jeg tenker på. Er du klar? Ja. Er dere klar? Ja, ja. En rev! Hvis matte hadde vært en dyr, så hadde det vært en rev. Hvorfor en rev? Jo, fordi at revet dyr så smart. Og ikke sant, hvis hun hadde vært en heller, og han hadde vært en nevner, så hadde det jo nesten vært sånn at hvis den hadde hodet, så var det som om man delte teller på nevner, ikke sant? Stakkars, hvor er forvirret! Vi må få holde deg nesten til å kvile. Vi må få holde til å tenke på noe artig, som hvordan er andre dyr primater av dere? En katt! Ja, katter de også så søt! Hei da! Au! En løve! Nei! Herregud, hjelp! En løve! Hjelp! En løve! Eller en hundekvalp! Ja, en hundevalp! Ja. Kom da her! Nei, ikke igjen. En varul! Hjelp! Det der synes jo bare ble skummelt. Vi trenger noe som ikke er skummelt. Har dere noen forslag? Delfina? Delfina, de bit hodet av folk. Nei, det går ikke. Noen andre? Hæ? Mus! Mus, de tvider tern denne mens du søv! Nei, nei, nå går enda enklere! Gullfisk! Gullfisk, du kan kvar på den! Men en plante! En plante! Er det noen her som er redd for planta? Hva er det? Hva hvis matte hadde vært en plante? Hvis matte hadde vært en plante? Ok, ærlig talt, hva slags spørsmål er det her egentlig? Ok, jeg skal si det. Hvis matte hadde vært en plante, så hadde det vært en stikkende, sviende brennesle. Den mest giftige og farlige av alle planter. Ja, matte ville rett og slett vært en plante som gjorde livet surt for det. For å være helt presis, matte ville vært en djævel plante! Du to? Dette går ikke i det hele tatt. Herregud, hun kan jo ikke ha det sånn. Nei. Hva skal vi gjøre? Jeg tror at vi må få til å snakke med en voksen. Ja. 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 Mm. Ja. Men hvem? Mamma. Nei, men hun har jo lært det på en helt annen måte. Ok, da tar jeg pappaen. Pappaen? Mm. Pappaen, han kommer jo bare til å si «Høhøhø, det er da vel ingen sak!» Du? Ja? Hvem er her matte der? Ja! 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 Jeg sjekker drømmeloggen og ser om jeg finner noe. Ja! Kanskje hun har drømt eller tenkt på matte der enn noe vi kan bruke? Så, tenkt mye på gorilla. Jeg spiste masse makaroni. Jo, her nede er det faktisk. Hvor har vi da? Hun har skrevet brev til mattelæreren sin. Perfekt! Kjære matte, jeg skriver brevet til deg for å si at jeg synes at matte er vanskelig. Jeg liker jo egentlig matte fordi det er nyttig til så mange ting i livet. Men selv om jeg prøver så har jeg problemer med å forstå det. Læreren sier at jeg ikke skal bli stresset, men jeg blir stresset så fort jeg ser et mattestøke. Jeg håper du har noen ideer sånn at jeg kan overkomme denne vanskeligheten. Eller at du har noen sånne hemmelige triks så det ikke blir så vanskelig. Jeg håper du kan hjelpe. Vann i hilsen, en elev i 6. klasse. Vet du? Ja? Vi er nødt til å få til å tenke på noe helt annet. Hvis ikke, så kommer aldri til å komme ned til de djupe drømmene. Der tommen er klar og trygg. Slapp tanken fri. Ja, hvor som helst. Hit og dit. Rundt og rundt. Gorilla. Makaroni.
kan gjetta rundt og rundt sur og dit bomber og granater gamle tante spiller brus med galosja I kombotsja bibliotek blir med på lek rundt og rundt hvor som helst makaroni slik dere skal behandle barn. Dere må lære dere å bli gode lærere. Dere skulle heller ha sagt. Dette skal gå bra. Dette får vi til. Skal vi ta prøve en gang til? Ja, ja, ja. Vi gir ikke for alle forstår at I denne klassen holder vi oss. Sammen. Vi lover å bli gode lærere. Er det så?
Dra så tilbake til jorden og gjør som jeg har befalt, og se jeg med dere til verdens ende! Vi lover! Men sånn sier voksne hele tiden. Se her. Så skal jeg vise deg. Hei. Du ser denne karen. De kaller deg for en torsk. Når jeg og farmor flyttet la jeg da var det rett og del. For da var det bare oss to. Hun fikk en tode, og jeg fikk. Din tode. Sånn. Akkurat det der ganske enkelt da. Dere fikk halvparten hver. Ja. Men, når far din kom til verden, ja da var vi tre, og da måtte vi dele på en annen måte. Du ser en karen her. Vi sier at det er en seg. Kan du ta og dele han der i tre like store? Alle en tredel kvar. Men, siden far din, han var jo liten gutt, og jeg var en voksen mann, så vi må dele på nytt igjen. Okay. Ta det her opp i seks biter på nytt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Far din skulle ha 1/6. 1. Og farmor skulle ha 2/6. 1, 2. Så hvor mye ble det igjen til meg? 1, 2, 3, 6. Oi! Wow, du spiste jo halve fisken alene! Ja, det gjorde jeg. Jeg spiste halvparten. Fordi 3/6 er en halv. Akkurat som 1/2 er en halv. Ok! Ok, men hvorfor du får det til å høre så lett ut? For liksom sjokoladekake, det er mye vanskeligere. Hvordan deler du den? Nei, da gjør du på samme vise. Først så spør vi oss. Hvor mange er det som skal dele denne kaka? 12. Vi er 12 jenter i klassen. Ja. Ok, da tar vi 12. For da tallet understreken, der viser oss hvor mange deler som er. Men hvor mange stykker skal hver jenter få her? Det blir 1/12. 1/12. 1 overstreken. Fordi det tallet overstreken viser oss hvor mange deler vi får. Men denne kaka her, hvis du bare skulle ta og... Det er de 12 stykkene på 2. Okay. Hvordan har du gjort det da? Okay. Må du få 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Er det en lurt spørsmål? Det skulle være 6 tolvdeler. Det skulle være 6 tolvdeler. Det er 6 tolvdeler. Og 6 tolvdeler. Fordi 6 tolvdeler er en halv farfar. Ja, 6 tolvdeler er en halv.
må jeg jo tilbake til jorda, farfar. Ja, det må du. Men helst og farmor ifra meg. Det skal jeg gjøre. Og du, farfar, ja. Tusen takk for hjelpa. Å, ja. Fordi nede på jorda så visste de ikke at jenta fortsatt var i livet. Alle sammen trodde at hun var død og var på vei i begravelsen hennes. Ja, selv den kjekkeste gutten i klassen, vi kan kalle han X, kom løpende for å rekke det. Å nei, hva er det som har skjedd? Ikke si at den søte og snille jenta bak som befinner seg er død. Han hadde nemlig vært hemmelig forelsket henne hele tiden. Du skjønte det ikke for noe da det var sent. Å nei, hun som var så grei. En gang så ringte hun til meg for å fortelle hva vi hadde i lekse. Selv om jeg er kapell på åkerlaget og den kjekkeste gutten i klassen. Og så kalte hun meg en gatte. Og det likte jo alle. Og nå kommer jeg aldri til å se det noen gang igjen. Oh my god! Og herre og fru Vatte, med en gang vi landet på jorda så kom de løpende. Vi hadde skikkelig dårlig samvittighet for det vi hadde gjort. Og spesielt etter det Jesus hadde sagt. Omforlatels! Vi er så lei oss hvis du kan høre oss der borte i dødsriket. Så vil vi begge to si unnskyld! Og så kom han pappa. Han var helt i brase og så fortvilet og angret på at han hadde sagt at brødet var så lett og ljugd om at han skjønte det. Han gikk bort til kista og gråt. Kjære fine jenta mi, jeg gjør ikke noe at du ikke kan brødkledning. Helt ærlig så forstår jeg det ikke helt selv. Men jeg kommer til å samle deg i all evighet. Amen! Og til slutt, så reiste fru Matte seg opp og sa... Dere skjønner meg, kjære barn, at den jenta var den fineste av oss alle. Vi skal aldri glemme henne. Vi skal dele en sjokoladekake til ære for henne. Da fredag når vi regner brøk! Så tok fru Matte fram en svær sjokoladekake som hun skulle dele med alle sammen i begravelsen. Å nei! Nå ble jeg plutselig veldig stresset! Jeg klarer faktisk ikke å tenke! Men hvordan skal jeg få delt kaken slik at det blir helt rettferdig? Og plutselig så sto jenta der i nevende slivet! Og hun sa, det er lett, stopp! Tenk! Observer! Og legg en plan! Plan! Først, så må du telle hvor mange som er i begravelsen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! 12! Bra! Da er du nødt til å dele sjokoladekaka i 12 like store deler. Fordi det tallet som er understreken forteller hvor mange deler det er, mens det tallet som er overstreken det forteller hvor mange deler du får. Nå skjønte jeg det! Bra! Og da var det jo lett å forstå at 6 tolvdeler det er faktisk mye mindre enn 1 tolv er 2 del. Selv om det ikke høres sånn ut. Så, for å slutte å tenke sånne ekle tanker. Men vet du, det er gode tanker. Sånne gode tanker. Thank you.
her. Jeg har en Alex som det jeg egentlig heter. Vi har jo jobbet med dette siden januar 2019 i de fine landene som Anne nevnt. Og utgangspunktet for prosjektet det frykten for matematikk. Det kunne dere kanskje ane. Men det en utfordring i veldig mange europeiske land. Og det vel utgangspunktet vårt for å prøve å finne utvikle en metodologi. Som skal overvinne denne frykten, og vi gjør det med drama- og teaterøvelser, med små speiler, litt lengre speiler med prosessdrama, der vi prøver å stimulere til aktivitet og til retten til å tvile, til å være skeptisk, til å være nysgjerrig, og til å ta en avgjørelse, og til å mekke hvis man uenig. Så disse tingene driver vi å prøve ut, forske på, og lage teater om som dere. Så da har jeg en liten forrundingspakke her til deg, Ingrid. Takk. Tusen takk. Du må gjerne vise fram den fine veska. Hva skulle du det? Det er bra. Og det er på best balansen. Så har vi... Her har vi Valentelia. Det var på guro. Rett skal være rett. Det er mest sånn som det er på julaften. Så har vi til det, Stian.